Bye. Hallo! Da var vi live, jo. Vi er live! Er det på TV? Hæ? Jo. Ja. Åh, er du så glad for å være med? Åh, så koselig. Hæ? Hæ? Hei, lille venn. Ja, velkommen, folkens, til en fredag kveld. Det er 6. august 2021. Og brillene mine får jeg aldri regne. Ja. Jeg håper det fin lyd og alt sånn. Jeg håper alt funker som det skal. Jeg, dette er litt sånn, litt nytt i dag. Jeg går ned da. Nei vel. Er at vi i dag også streamer på min YouTube-kanal. Det er litt gøy. Du mennesker velkommen på engelsk. Just in ja, case. Så det er litt sånn, i dag så for min, jeg har jo en YouTube-kanal også, men jeg har jo pleid å bare streame på din. Men nå har jo det blitt en sånn ny flott funksjon som gjør at vi nå kan streame på begge kanalene samtidig. Det synes jeg veldig kult. Men da spørs det jo. Så jeg håper jo... Welcome to any English viewers. Er det du prøver å si? Nei, det er ikke det jeg prøver å si. Jeg prøver å si at hvis det er noen som ser på fra min kanal, så er det fint om dere bare skriver det. Bare sånn at jeg får bekreftet at det funker. Fordi jeg har ikke prøvd det før. Så hvis det er noen som ser på fra min kanal, så gjerne liksom gi et lite pip om det i chatten, så bare får vi se at det funker. Ja, denne streamen går ut på min kanal, Tvilsomt med Kjomli. Den går forhåpentligvis, hvis alt virker, ut på Tone sin kanal, som heter Tone Sabro. Ja. Den går ut på Facebook, sier min. Man er på min kanal, yes! Hey. Yes, da funker det! Så bra, så bra! Den går ut på Facebooken min, både på saksynt og min personlige, og på Twitter. Ja. Jeg ikke gidder å streame på Twitch mer, det er det bare... Idioter. Men da skal jeg si også sånn med en gang, siden du er inne på det. If there are any of my followers who's English speaking or don't understand Norwegian, I'm sorry, but this is going to be a Norwegian live stream. So thank you so much for tuning in. I'm sorry you can't understand what I'm saying or what we're saying. But if you want to, you can write English questions. But of course, you can join if you want, if you really just want to hear us sit here and speak Norwegian, that's fine. And thank you so much for supporting my channel anyways, of course. But you can also ask questions in English in the chat and we'll answer in English. Really? Yeah. If you want to. Okay. But 95% or maybe 99% or maybe 100% will be in Norwegian. Jessica can't understand, but she's still watching. Oh my God. That is so cool. Because I'm going to just switch over to English just automatically. Just, I'm sorry, but that's just... Mitt språkøre blir liksom øyeblikkelig helt sånn sprengt. Jeg blir, ja, sorry. Maybe we should start doing this in English. Oh my so God. We can have thousands of viewers. Yeah, maybe we should. Oh my God, I have a viewer from India. Are you serious? Like, okay, I'm sorry guys, but I never thought that anyone would be watching on my channel, to be honest. But I'm so, oh, now I feel bad. Now I feel really bad that I'm not doing everything, like all this in English so that like everyone could understand what we're saying. But this is, I'm sorry guys, this has been like a Norwegian thing. We've done this on his channel for a long time. And just now I've been able to do this on my channel as well. And I love you guys so much out there in the world watching me and supporting my channel. I love you guys. Aww. I'm sorry, I'm just totally freaking out right now. This is so cool. Jessica says, don't be sorry. Aww. This is so fun. And Demara is following your Instagram too. Aw, thank you. This is much more fun Jessica than our from usual. Jessica from Texas, USA. Oh, wow. Oh, wow. But I'm sorry, guys. We are going to speak a bit Norwegian. Maybe we'll do something in English. I don't know. We'll see how this goes. This is the first time we'll do this on both our channels. So if you want to live stream in English, write in the... Let us know in the comments below. Okay, well, anyways, maybe we'll switch like back and forth, I don't know, but yeah. But this is something we've done for many months in Norwegian, mostly on my channel. Yeah. But today, since Restream,
added a feature that makes us able to stream on co-stream or whatever. Yeah. We wanted to stream on her channel too, so it's always a challenge. Mostly, I have Norwegian subscribers mostly, and you have English. It's always a challenge for me because I like, obviously I am Norwegian, but my content on my YouTube channel is in English, so it's always like a bit of a challenge for me because I think like I want to do something in Norwegian in my channel maybe, but then I'm like scared of like scaring away all my viewers from all over the world that you can do live streams anytime. You can just sit here alone talking English. No, you have no. How many? You have at least twice as many subscribers than me. I do. I almost reached 13,000 subscribers on my channel now. I saw I had like 12,900 or something. It's like awesome. It's so cool. It's like slowly growing. It is so awesome. I love that. Carlina says that we can speak English if we want to. But I think we'll do most of it in Norwegian. Maybe we'll do an English live stream sometime. That would be fun, actually. But again, if any of you English viewers have any questions, you can write them in the chat and we'll try to answer in English. So you just have to survive a lot of Norwegian language in between. Igjen, jeg blir alltid litt sånn... Det er helt feil å si at jeg blir starstruck av meg selv. Det går ikke. Men jeg blir alltid litt sånn overrasket. Når det faktisk folk som sitter i Texas og i India og i sånt overalt og så ser på videoene mine. Og nå sitter de liksom og ser på live. Jeg bare synes det helt vilt, jeg synes det helt vilt. Jeg blir liksom aldri, it never gets old. Det bare helt... Det en ny rekord med antall samtidige seere når vi samstreamer, så det jo... Yay! Det forventer. Gøy. Veldig gøy! Men ja, velkommen. Vi sitter jo her i sofaen som vanlig på en fredagskveld. Hva har vi gjort i dag? Jeg kan jo først si for deg som hørte podcasten min, bare for å utsette nyheden. Ja. Så var jeg jo i et møte i dag, deg som hørte siste episode av Tomprat, som er min podcast. Så nevnte jeg at jeg skulle i et møte i dag, og det tror jeg gikk bra. Jeg tror jeg har fått en fotoavtale. Ja. Som er litt kult. Med en restaurant i Oslo. Det er insane kult. Forhåpentligvis først av mange, så jeg satser på å få, hvis jeg får flere av de avtalene, så er det spennende. Men det er en fast avtale som gjør at jeg skal komme innom en gang i måneden og ta nye bilder som restauranten kan bruke på Instagramen sin, eller på nettsidene sine, eller ja, egentlig fribruk. Og det er en god deal, for da er jeg en fast, litt sånn forutsigbar, nei, du kjenner bindingstid eller noen ting sånn, men fra måned til måned så har jeg i hvert fall en ekstra inntekt. Så hadde jeg fått en 4-5 sånne. Så begynner det å bli god business. Det er så kult. Jeg føler at jeg blir sånn ordentlig glad på dine vegne. Du har fått et sånn, holdt jeg på å si, ordentlig da, fotooppdrag som på en måte kan være en sånn pågående greie. Det er bare, jeg synes det er kjempekult. Kjempekult. Nei, det er ikke den store nyheten. Det er ikke det. Dayron from Tampa, USA. Hey! Yay. Hey! Hey guys over there! Wow. Kult. Ja, den store nyheten, det er kanskje overhypet, for det er jo egentlig bare vi som bryr dere. Det er ikke sikkert noen av dere bryr dere i det hele tatt om det, men jeg synes det er viktig å fortelle, for de vil påvirke enkelte ting i fremtiden. Ja, det gjør nok det. Og nei, jeg er ikke gravid, hvis det er noen liksom som tenker på det. Det har jeg allerede sagt i podcasten min, du er ikke gravid, men skal ikke gifte dere. Så. Nei. Og jeg gløder. Takk for det, Vikram, det er bare fordi det er så varmt her. Jeg har masse sånne sterke lyskastere stående midt i trynet mitt, og det er bare derfor jeg gløder i så fall. Men takk likevel. Nei, det som er den store nyheten, som for oss, eller kanskje mest for meg da, er liksom stort, som skjer nå, det skal vi bare si det liksom. Ja. Vi skal flytte. Og folk bare sånn, what? Er det alt? Er vi naboleiligheten? Vi skal flytte til Kristiansand. Ja. Ja. Vi skal det. Så skal denne leiligheten som vi sitter i nå, denne vakre stuen vår, den er nå til salgs veldig, veldig, veldig snart. Vi må ta litt kontekst her. Vi flyttet jo inn her for bare 2 år siden, ganske nøyaktig. Minus 1 måned.
Og jeg har jo tidligere snakket om at ja, det er klart, vi er jo veldig fornøyd med denne leiligheten. Vi er fornøyd med stedet, vi trives i Oslo, det er ingenting med det å gjøre. Jeg har jo ymtet frem på at når du først flytter til et større sted, for denne plassen er cirka dobbelt så stor som den forrige lille leiligheten jeg leide på Tøyen. Så det var jo en stor oppgradering å komme her. Men jeg kunne jo fortsatt ønske meg noe litt større. Så det er jo en liten faktor i dette. Men jeg har jo sagt at selv om jeg ønsker meg noe større, så orker jeg ikke å flytte igjen på mange år, fordi at det er jo verdens verste ting. Ja. Men så er det jo ting som skjer i livet, og jeg har en datter i Kristiansand, som mange av dere vet. Hun begynner å bli eldre, hun er blitt 14, begynner å nærme seg 15. Det er ikke fullt så stas og enkelt for hun lenger å drive og reise til Oslo for å treffe meg. For nå har det plutselig blitt mye sånn, det er kjipt å reise for vennene sine og alt mulig sånn i helgene. Så det skjønner jeg, og jeg vil jo tilrettelegge det best mulig for hun. Så lenge det funker, så har det funket, men når jeg begynner å føle at ok, nå er ikke det helt optimalt lenger, så veier jo det tyngre og tyngre i mine fremtidsvalg. Ja, så er det jo det med at når vi først begynte å tenke den tanken, så er det klart at begynner man jo å tenke, ok, men det hadde jo vært kult å kanskje også fått en større plass å bo, kanskje et hus, rekkehus. Er det mulig at vi kanskje får litt større bolig i Kristiansand enn vi gjør i Oslo? Får litt mer for pengene i Kristiansand, selv om det ikke er noe billig der heller, men får nok litt mer for pengene i Kristiansand enn det man gjør her. Ja. Så det veier jo tungt. Og så er det fotograferingen min. Jeg har mer og mer følt de siste ukene, månedene, at selv om det er veldig praktisk og er veldig deilig å bo relativt sentralt i Oslo, det er bare en kort togtur under sentrum, jeg har bodd i sentrum i mange år, det er jo to nå, så er det et eller annet sånn, du blir litt handicappet når ikke du har bil. Jeg synes det var deilig å ikke ha hatt bil i snart 12 år nå. Men med fotograferingen min så merker jeg at jeg savner det å kunne ta med meg kamera, hoppe i bilen, kjøre et eller annet sted. Hvis jeg vet at det kommer til å være en fin solnedgang, eller det er høst, jeg har lyst til ut i naturen. Så ja, du kan ta tog, og du kan gå litt, og buss, og ditt og datt, men det er fryktelig tungvint. Jeg kommer liksom bare i nærområdet rundt Oslo. Hvis jeg har lyst til å plutselig pakke kofferten, holdt det på seg, en lørdag og kjøre opp til Hemsedal, som jeg kjørte forbi i ferien, så jeg tenkte, shit, her skulle jeg tatt mer bilder. Eller bare en eller annen sånn plass, så er ikke den muligheten på samme måte. Så jeg merker at jeg savner det å ha en bil der jeg kan ta bilen og bare reise rundt. Og så er det litt med fotooppdrag generelt sett. Skal jeg ta bryllupsfoto og andre ting sånn, så er det et eller annet med det å ha bil. Så det vil nok sannsynligvis bli noe rimeligere å bo i Kristiansand, med tanke på boliglån og sånne ting. Og det frigjør litt penger til at vi kan ha råd til å ha en bil. Og, ja. Så det er liksom mange faktorer som spiller inn her. Er det noe du vil si før vi sier noe mer om fremtidseffekter? I just want to catch up to like my English viewers that our big announcement for today was that we are going to move. Today we are living in Oslo, which is the capital of Norway, obviously. And we're going to move to another city that's like on the far south of Norway. And it's a big step for us. We're moving. Well, and we're like getting a car and stuff. And we don't have a car. Yes, we don't have a car. It's Norway. We don't need a car. Og jeg er jo fleksibel med jobben min. Jeg jobber jo med data. Jeg kan basically sitte hvor som helst i verden, så lenge jeg har internett og en datamaskin. Det som er den store... Det er selvfølgelig mye som er kjipt med å flytte i Oslo. Det er deilig med Oslo. Du kan få mat levert på døren når som helst. Du kan gå ned i en butikk og få det meste på dagen og alt mulig sånn. Kommer til å savne det, selvfølgelig. Men den store, virkelig kjipe tingen er jo jobben til Tone. Ja. Og det er jo det største offeret omtrent hun vil regne med. Ja. For Tone har jo hatt en jobb i det siste som hun har vært veldig heldig å få. Fordi den var liksom så klaff. Ja, jeg har jo, det er jo ikke sikkert ikke alle som vet det, men jeg har jo jobbet siden november-ish, så har jeg jobbet i et bitte lite firma som heter Scandi Modern, som består av da min sjef, Simen, og meg. Og vi jobber med restaurering av vintage designmøbler. Fra mest sånn 60-tallet. Og det er kjempegøy, og en jobb som passer meg veldig, veldig godt.
Og ikke minst også fordi Simon en knakende bra kar, som jeg kommer så godt å brense med. Og det tror jeg den beste arbeidsplassen sånn sett jeg har hatt. Så det veldig sånn vemodig å måtte liksom, ja, slutte der og si ha det og flytte vekk fra det. Det er kjipt. Det er kjipt, men med å snakke, det kan vi se. Jeg tenker på veldig, ja, Terje spør, spennende, hvor lenge har dette vært i tankene? Veldig kort tid. Som to timer, cirka. Men det ganske liksom alle gangene i mitt liv der jeg flyttet, så har det vært sånn omtrent ligge i senga en kveld, og så snakke med det som vår eventuelt samboeren min på det tidspunktet, sånn, plutselig har vi fått en idé, og så er det sånn dagen etterpå som vi basically fått en ny plass å bo. Ja. Så enkelt er det jo ikke når du skal kjøpe og selge. Men det dukket jo egentlig opp for kanskje 10 dager siden. Rett før helg, forrige helg. Først bare litt med en sånn vild ting som bare kom ut i en eller annen sammenheng, og så plutselig var det litt sånn... Men shit, hvis vi hadde gjort det, så... Og så begynte vi å spinne videre på det, så tog vi vel en endelig avgjørelse på fredag kveld, altså akkurat for en uke siden. Jeg måtte jo først fortelle det til min datter, og hennes mor, altså mine foreldre, dine foreldre, så jeg var litt sånn gradvis, men ja. Så det som kjedelig med akkurat det i nærmeste fremtid, det jo, jeg tror Erik... Vi vet jo ikke akkurat når vi skal flytte. Kommer man på kjøp og salg? Og... Ja, fordi vi legger ut leiligheten for salg nå ganske snart, men vi har bestemt oss for å selge leiligheten før vi kjøper noe nytt. Så du vet hva vi har å rytte med, både til hjem og bil og sånne ting. Så vi vet jo ikke helt, og det vet vi ikke helt sikkert før vi har fått solgt leiligheten og sånn. Så, men vi kommer jo da, jeg håper i hvert fall, at vi finner noe innen 3 måneder. Sånn at vi kan flytte til Kristiansand da, i løpet av høsten da. Det er jo planen. Så det er nok planen. Det som kjedelig, vi var jo i banken i dag, som jeg liksom snakket litt om lån og alt mulig sånn. Og så hadde vi jo en megler her inne på, det var det, onsdag, eller noe sånt, som gjorde en liten sånn verdivurdering av boligen. Men da ble jo ting, da gikk jo ting veldig fort, for da satt jo bare han en plan, ok, så hey, men da lager vi annonse sånn og sånn, eller da kommer taksmann på tirsdag, fotograf kommer på tirsdag, og så skal annonsen være ferdig til den datoen, og så skal den ligge ute i uka, og så er det bud, starte med budgiving, eller hva heter det? Ja, budgiving, på den og den datoen. Så ting går litt sånn, men det som er så forbannet kjipt, er jo at når vi skal ha takstmann og fotograf her på tirsdag, så må vi basically ha rensket ut alt av personlig preg. Alle personlige eiendeler, basically. Da skal det se så tomt ut som mulig, bare med liksom strategiske møbler og sånn. Ja. Jeg skjønner ikke hvor vi skal gjøre av ting, for vi har jo ikke akkurat noe særlig plass å stue vekk ting, men greit nok. Men det som er kjipt for min del er at det betyr at i morgen, som jeg, for vi må bruke helge på dette, i morgen så må jeg egentlig rigge ned studioet mitt. Alt av lys må ned, alt av akustiske paneler på veggene må ned, miksebord, rack med lydprosessor og alt må vekk. Så akkurat det kan jeg sette tilbake igjen til fremtidige podcaster, selv om podcasten som jeg spiller inn på mandag kveld blir kanskje... Ja, jeg må finne en løsning på det. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre det. Jeg mangler jo, kommer til å mangle utstyr for å koble alt sammen. Men... Og frem til visninger, som egentlig ting er ganske ribba her. Ja, vi kommer ikke til å liksom, putte opp igjen på veggene det vi tar ned for visning, liksom. Nei, jeg ser på veggene så... sånn, plager meg ingenting. Det er jo bare godt å ha pakket. Men det er jo liksom det jeg faktisk bruker i hverdagen. Ja. Så på de neste livestreamene ute ved høsten, i september, oktober og sånn, så kommer ikke jeg til å ha noe skikkelig lys og alt mulig sånn. Jeg har jo de her mobile som jeg bruker nå for å sette deg inn på kontoret. Jeg tenker mer på det at jeg faktisk må, til visning og bilder, så må jeg faktisk pakke ned hele garderoben min. Altså sånn, det er ikke sånn at du bare kan lukke det inn i et skap, sånn som du kan med dine klær. Jeg har jo åpen garderobe, så jeg må jo da fjerne alle klærne mine og finne en eller annen løsning på det. Og det er jo tross alt en del klær. Sånn at
da må jeg liksom ta den ned til visning og så til bilder og så tror jeg ikke så må jeg da rydde det opp igjen alt sammen på plass de ukene før vi flytter eller så må jeg bare leve ut av poser eller et eller annet og det litt sånn da ja, men ja. Ja, det noe dritt, men vi må bare gjennom det sånn det men det gjør jo, det river jo I mitt tekniske hjerte og ikke kunne ha lysene bag meg, kan ikke ha den der plansjen, den der bagveggen. Alt blir helt annerledes. Men kanskje, jeg må jo si at, jeg hadde vel tenkt å komme innom det I sted, at de mer filosofiske aspektene ved å flytte, jo en av de der sånne store lærdommene jeg ikke gjort I livet mitt, føler jeg, og det at du må gjøre, altså av og til det sunt å rive opp røttene og bare liksom gjøre noe helt nytt. Det vanskelig, du må gi slipp på ting, men jeg vet jo det når jeg flyttet fra Tonstad til Oslo I 2010. Jeg mener, jeg hadde jo hele livet mitt på Tonstad, vennene og alt, jeg hadde jobb. Jeg var ansvarlig, jeg var lydtekniker I Sirdal kommune, jeg hadde ansvar for så mye ting, jeg var engasjert I lokalpolitikk. Og det plutselig ved jeg at, skal noen andre nå ta over lyd, som jeg egentlig har hatt ansvar for I 15 år, eller sånn. Skal noen andre begynne å ro dem og legge seg opp I lydanlegg og lysanlegg I kulturhuset? Og det var mitt, liksom. Det mitt, min baby I alle de årene. Det var liksom så mye jeg måtte gi slipp om, men jeg så glad for at jeg gjorde det, for det åpnet jo så mange dører for meg, og det var sunt for meg personlig utvikling og alt det der. Og selv om jeg trives veldig godt I Oslo nå, så det liksom kommet til et punkt der jeg har følt de siste par årene at ting veldig stor grad, for min del har jeg stagnert litt. Det sånn, ja, alt har blitt rutine. Det jobben min. Det var gøy det siste året at jeg startet med livestream og podcast og sånn. Men det jo fortsatt bare ting jeg diller med hjemme I kontoret mitt, på en måte. Du har jo hatt utvikling I den, for sånn at du fikk deg en jobb og sånn, og det jo kjipt å gi slipp på, men samtidig så ser jeg jo for meg at det kanskje ikke ville skje de helt store omveltningene I noen akkurat liv hvis man bare hadde fortsatt sånn som dette. Nei, også, men det jo noe med at man må liksom prioritere hva som viktig og hva man har lyst til. Og ja, selvfølgelig jobben min for eksempel jo en av de tingene som negativt å gi opp. Men det liksom sånn, at, altså, hva veier mest og hva får man mest av. Og det jo ikke sånn at jeg aldri kommer til å få en jobb igjen bare hvis vi flytter til Kristiansand. Liksom. Det åpner jo dører det også. Så ja, nei, så kanskje jeg kan fortsette å gjøre det samme, men finner sikkert noen andre muligheter. Så det litt sånn... Vi kan begge to trenge en ny start, eller liksom nye muligheter. Og ja, jeg merker jo at både I forhold til fotografering og alt jeg gjør av andre ting, så det liksom noe med både det å få litt mer plass hjemme, kanskje litt større studio og sånne ting. Få tak på bil, som sagt. Alle de tingene, det å åpne en del dører. Og så når du plutselig kommer et nytt sted, så det fort gjort at du får nye kontakter. Ja, du får muligheter som kanskje ikke finnes her I Oslo, eller som jeg I hvert fall ikke ser her I Oslo på samme måte. Og noen av dere tenkte kanskje, ja, men ikke du nettopp fått en avtale med en restaurant I dag I Oslo? Og det har jeg jo. Men jeg har jo en plan om at jeg nok mest sannsynlig kommer til å, sannsynligvis med to nøder, kommer til å reise inn til Oslo, og du sier pendler litt inn til Oslo, I alle fall en gang I måneden, kanskje mer. Fordi hvis jeg får en par, tre sånne fotooppdrag I Oslo I måneden, så lønner jo det seg. Og så håper jeg å få tilsvarende oppdrag I Kristiansand-området. Og jeg har jo fortsatt lyst til å ha muligheten til å ha den connectionen med Oslo. Det jo en 4 timers kjøring eller sånn, eller du kan hoppe på toget I 4,5 timer. Så det ikke noe lang tur. Og jeg synes, det litt som jeg har sagt til Tone, som kan, et sånt perspektiv som kanskje ikke så lett å forstå for Tone, men jeg synes Oslo var mer spennende når jeg ikke bodde her. Og jeg savner nesten det der å kunne reise inn til Oslo I helg, og bare føle at, nå står verden for mine føtter. For det var liksom den følelsen jeg hadde litt når jeg kom til Oslo før, at hver gang du der, så det så mye muligheter. Men når jeg bor her, så benytter jeg meg jo egentlig ikke av de mulighetene. Og sammen med venner, sånn, det jo den evige klisjeen som egentlig alle vennene mine enige med, at mange av vennene mine fra hjemstedet mitt, de flyttet til Oslo før meg. Og så tenkte jeg jo, når jeg flyttet til Oslo, så det så herlig, for da kan vi henge sammen og sånn.
I praksis så jeg de ofte når jeg ikke bodde i Oslo, fordi at da var det sånn at du, jeg kommer til Oslo neste helg, skal vi stikke ut, skal vi gjøre et eller annet med konsert. Og så gjorde vi det. Men når jeg bor her, så blir det jo aldri til at vi avtaler å treffes. For det er liksom ikke noe sånn, det er en aldri tid til, for livet tar alt for mye tid ellers. Ja. Men hvis du først prioriterer at nå skal jeg inn til Oslo, og da er liksom det en prioritet, og jeg der, da har jeg sannsynligvis ikke noe annet jeg skal gjøre, jeg kommer til å bo på et hotell eller et eller annet. Da er det faktisk mye lettere å treffe folk. Så jeg savner faktisk litt den der, ja, den følelsen. Skal vi ta litt sånn chatting? Jeg føler ja. Vi har snakket veldig lenge uten å se hva folk skriver. Men jeg skal helt til topps igjen. Again, bare, I'm sorry, guys. I saw there were a couple people who requested English. And yeah, I'm sorry. This is mainly gonna be in Norwegian. Our big announcement was that we are going to move, and basically we're just talking about the whole process and why we're moving. And it's a big deal. And I'm gonna have to quit my job again. I feel like I do that a lot. No, but I'm gonna have to quit my job. It kind of sucks. If you've followed my YouTubes, you've probably seen a bit of like clips and stuff from my job where I do furniture and stuff, and I really enjoy it. So it sucks to quit my job, but you know, new opportunities and all that. It's probably going to be okay, I guess. I hope. Og hvis ikke ting funker, så kan man alltid flytte tilbake igjen. Ja. Sitter nok litt inne, men jeg synes alltid det er viktig å huske på at det er aldri noen avgjørelser som er liksom endelige. Mm. Men det er jo alltid muligheten til å angre på ting. Erik sier, eller sa for lenge siden, kommer rett fra parterapi med Kevin Vågenes på latter til parterapi med dere. Åh. Veldig bra. Di Mari says, I have recently started getting inked. You are kind of an inspiration to me. Aww. I guess it's talking about me. Yeah, obviously. You're such an inspiration on the ink, in the ink world. Malin says, I saw Gunnar på Stortorvet. I felt like I saw a kjendis. Så du bare Gunnar? Så du ikke meg? Vi gikk sammen, så jeg tror du må ha sett henne. Ja. Stortorvet. Ja, vi gikk innom ja, det gjorde vi. Ja, ja vel. Har du drevet til å surre rundt uten meg, uten at jeg vet det? Nei, vi var jo litt fra hverandre. Jeg var jo og traff Sverre og tok inn kaffe, og så gikk du litt rundt. Kanskje var det da? Nei, jeg var ikke på Stortorvet da. Erik sier, jeg føler Gunnar allerede har hintet en del om nyheten vi skal få høre, så jeg vet ikke om jeg er så spent. Det var eneste hint jeg gitt, var at jeg nevnte Maja i dagens podcast, og så sa jeg at det hadde noe med det jeg gjør. Det var jo et bittelite hint. Da skjønte jo folk det med en gang. Erik skjønte det. Ingen andre har skjønt det her, tydeligvis. Jo. Kanskje bare Erik som hører podcasten. Di Mari says, can you show the white ink skull on your maybe left arm? I'm looking forward to get something like that. Yeah, I can show you. This is my skull, but this is like, there's a difference. There's actually a big difference between this skull and the rest of my arm, because this is black with white lines on top of it. But this skull is actually made from negative skin color space. Like, so this is not white ink on top of the black. This is mainly my skin color and black, like around it, like you would do a normal tattoo basically. So we did this because I had some almost empty-ish skin hair that was like half done skull from before, so we just kind of finished it in this style, and it turns out to be really like killer. But yeah, I still love my arm. As you can see it, you can still see the white lines, and I think it looks pretty killer still. I love it. So yeah, thank you. Vikram sier til bibelbeltet. Yeah. Ja, vi må jo få avkristne den gjengen der nede.
Ja. Klart det. Kinky koala sier «Oh my god, det var det jeg tippet». Ja, ikke kinky, det, er ikke der Kinky koala bor da? Tror han bor der. Blir det naboer? Da blir det en kaffe. Neighbors! Man, I can't understand anything, but yeah, I would be here. Aww. What age did you get your first tattoo? Well, you mean me or him? My age is plus 5 years. He still has no tattoos, like none at all, which is kind of crazy to me. But yeah, actually, I didn't get my first tattoo until I was 18. So I was like very responsible or whatever you can call it. Because in Norway, like there's, well, there isn't, I don't think really there is a law that says you can't get tattooed before 18. But if you are like a serious tattooer in Norway, you will not tattoo anyone under 18. And so I was pretty serious about getting tattooed, and I went to like a good tattooer, and I waited till I was 18. So yeah, but I also knew that I wanted a lot of tattoos. I've always loved tattoos and know that like this is my thing. So this started with just a tiny one, and it just spread out from there, basically. Frode sier velkommen ut i Distrikts-Norge, men ja, jeg har jo bodd størstedelen av mitt liv i Distrikts-Norge, så i forhold til Tomstad så er jo Kristiansand veldig stort. Men det er vel meg da, kanskje? Ja, deg i så fall. Du er jo ja. I Asker da, det er jo Distrikts-Norge. Jeg vet ikke helt om Asker er så veldig Distrikts-Norge. Nei, jeg har jo aldri bodd noe utenfor Østlandet. Jeg har bare bodd i Asker, Bærum og Oslo. Det liksom de fisefine stedene jeg har bodd, liksom. Så dette blir jo stort for meg. Det er lengste jeg noen gang har flyttet i mitt liv. Så da er det kanskje på tide, vil noen si. Innerspace says, to all you foreigners out there, you do most definitely need a car in this country. Not in Oslo, granted, but elsewhere it's a whole another kettle of fish. Yeah. It's a very decentralized country by European standards. But that's Europe compared to, in, I mean, if you live in the US, you also definitely need a car because you, I don't know, everywhere in the USA, but I've been in a few places in the US and you really can't walk anywhere. No, even if there's walking distance, they just haven't, they don't have any sidewalks or... Yeah, and I think it's basically because they have like structured their cities and their country around the fact that people have a car. Mm. So they're kind of, that's, Jesus, sorry. That's kind of how they just built the cities and whatever, I don't know. But I feel like it's a bit different maybe here in Europe. Or maybe that we're just, well, maybe I should just speak for Norway. I know Norway best, but yeah. We kind of accepted that cars are not the way to go for the future. I don't know. And that combined with the fact that we are a small country, so it's probably easier to have like public transportation services. I don't know. But I mean, everywhere in Norway, there's a sidewalk. Yeah, that's true. If there are houses, there are sidewalks, not along the highways and things. But I mean, if you're in the suburbs or anywhere, there are sidewalks. Like everywhere in the city. But I remember in Nashville, I was living at a hotel and I wanted to go out and eat. And I thought, well, I checked it out on Google Maps and I found a restaurant and I'll just walk there. Yeah. It's completely impossible. I had to go cross over gardens and over hills and mountains almost to just get there because you couldn't walk anywhere without getting killed by a car. But that is probably because
no one is walking anywhere. So like, why would they make sidewalks? It hasn't been prioritized in any way. Because no one's walking. So if you're in any kind of city in Norway, it's easy to walk. Everything, you can walk, and you can, more and more, it's also very easy to use a bicycle. But the big problem with Norway, and probably the US also, USA is an enormous country, but there are huge distances. So anywhere you live in Norway, outside of the city center almost, you need a car just to get around. Yeah, sure. And you usually need two cars, because there are usually two people in a household, two grown-ups. Yeah. And you need one car each, which is pretty common in the US, I guess. But I guess it's pretty common. I mean, in like big cities in the US or whatever, I think it's pretty common to still have a car even though you live in the city. Like, because even though you live in the city, you drive around a lot. Yeah. And I mean, it's pretty common if you live in like Oslo, which is like the capital of Norway, or I don't know too much about the other cities, but it's pretty common here in Oslo to not own a car because you don't really need one. Because there's so much good public transportation around the city. And it's not just that you don't need, but many people here don't want a car. Yeah, and of course, yeah, no moment. But it's also that it's so extremely expensive to own a car in Norway. Cars are extremely expensive. And compared to the US, it's like mind-blowing. Because you can, like, from our perspective, you can afford a car in the US. Like, no matter how poor you are, basically, you can afford a car. Like, you feel like almost anyone has a car. Everyone has a car because you have to have a car. You can't get to work if you don't have a car and so on. So everyone has a car. But here it's like, you don't have a car unless you really want one and you can afford one. So ridiculously expensive. Mm. Not just to buy a car, but all the expenses of having a car is like, ugh. But now, even here in Oslo, cars are getting almost banned from the city center, so you can't even use a car here anymore. They're making it really hard for people who own cars to live in the city or like to like have to drive cars around in the city, because like on purpose, because they want this basically to be a pretty like green city. Just want kind of just less traffic, less cars, less pollution. And I love that. I must say, I really, really love that. And I admire the city for its ambition. I mean, it's awesome. And it's so nice to walk around in the city because, like it's clean air and it's not that much traffic. And you can just walk around and it's really like, I love it. I love that. It's always a thing I appreciate when I visit other countries in like Europe or wherever also, is that I am a person who love to actually walk around to like experience places. So if I'm on vacation, if I'm visiting whatever city, I'm a person who would like walk around to get to know the city. And I always get a bit frustrated if that's like not an option, like if you kind of have to drive or take a bus or whatever to see everything. I mean, I just love the cities where you can just walk around, where it's like pedestrian friendly, at least, so you can actually walk around even if it's like a big city. I always just, that's special. I think that's special. Ellen spør, velkommen til Sørlandet. Har du bodd utenfor Oslo før, Tone? Hva kommer du til å savne? Guess what, by English? Okay, I'm just gonna answer this in English. No, I have never lived, well, I have lived outside of Oslo, but I have not lived any place else than this part of the country. So this is gonna be a really big move for me. And I'm gonna miss Oslo. I love Oslo. I mean, I am gonna miss Oslo. I've always been like, when I was younger and I didn't live in Oslo, or like when I lived outside of Oslo, I was like, always like, I wanna live in Oslo, I wanna move to Oslo, because that was like where I gravitated to. I don't know, I've always felt like, I don't know, a city girl, I guess. And
I just love the freedom of Oslo and the fact that, like, all the stores and you can just walk around everywhere and it has, like, the docks and the, like, the sea by the down there, and you have, like, the woods, and you have, like, it's, I just love Oslo. And I'm gonna miss Oslo just because I love living here, I guess. Yeah. And of course I'm gonna miss all my friends and my job. Yeah. Geir sier start opp en avdeling I Kristiansand med det du holder på med I dag. Jeg helt sikkert marked for det her nede. Jeg synes du bare satt opp en filial avtale med Simon at du bare leier deg et verksted så kan du bare drive med det samme. Ja, yeah, I know. So Guy is saying that I should start a similar thing down there where I'm moving to, like, because now I work with furniture, so why would I just not just open a shop down there and do the furniture thing down there? Well, I wouldn't really, like, I couldn't do this without my boss, without Simon. He's the genius. He knows all the stuff, and I've learned so much from him. He knows so many techniques and all the different, like, it's hard to know, like, what kind of materials to use and how to treat the materials and how to not treat the materials and stuff like that. And he knows all that, and he's teaching me all that, and he's just really good with all the furniture, and he has a lot of furniture. Like, this is his passion, so he has collected all these furniture, like, over many years, and he, like, this is his passion, and it's really cool to, like, help him and be part of his passionate project. And I think he's worked many years to get this going. Like, this has not been his job forever, and it's basically his hobby that he made into his work, which most of you know that's, like, a hugely difficult thing to do most of the time. And it's, while I love working there, it's just not my passion. Like, I wouldn't, if I, like, like now, if we're moving to a new place, I would say my ambition was to start my own business and do my own thing. Anything I wanted to, it wouldn't be that exactly. Like, I wouldn't, even though I love it, that is not my biggest passion, you know? And the business is not big enough that I can just branch out and do my own thing down there with the same company. No, it's not going to work, unfortunately. Det dårlig gjort at jeg engelsk mor, og jeg halvt engelsk, men hun snakker bedre engelsk enn meg. But I don't speak, like, British English. I speak American. Mountain Rock sier, satser dere på sentrum, vet ikke hvordan prisen der, men kanskje rimeligere enn Oslo. Alle anser this in Norwegian. Foreløpig så ligger det ikke så mye boliger ute I Kristiansand, for det litt dødt akkurat nå, men sannsynligvis I neste uke så begynner det å komme en del når folk tilbake for ferie og alt mulig sånn. Det sier I hvert fall eiendomsmegleren tilfeldigvis, så skal jo min eks, mor til min datter, hun skal jo flytte. Ikke ut av Kristiansand, men bare kjøpe seg en ny leilighet, eller bolig. Så hun fikk I hvert fall høre det at akkurat nå var det dødt, og vi ser jo det på Finn.no, og det veldig få boliger ute. Så vi ikke helt oversikt over markedet enda. Vi håper jo at det vil eksplodere, at det vil komme mye, mye mer tilgjengelig de neste par ukene. Men vi har vel konkludert med at, sånn med en gang så var det litt sånn, ja, vi må bo nærme sentrum. Men vi har vel blitt enige om at hvis vi finner en bolig som har vesentlig mer areal og bedre standard og sånn, så det helt ok å bo litt utenfor sentrum, fordi vi kommer til å ta bil uansett, det gode bussforbindelser, så jeg tror vi enige om det at vi ikke nødvendigvis må bo så veldig sentralt. Og Kristiansand jo ikke stort, så selv om du liksom litt uforbi byen, så det fortsatt 10 minutter å kjøre, så du I sentrum. Så vi får se. Det avgjøres egentlig helt av hvordan det blir tilgjengelig der ute I markedet. Hva vi finner for noe. Vi har jo en del litt arealkrav, for det begge har lyst til å ha litt større bolterom med tanke på YouTube og sånne ting, sånn studio/kontor. Så det må liksom være et hus som tilpasset der vi ser at vi finner I hvert fall to rom som sånn, det kan være studio, Tone sitt studio, det kan være mitt studio. I tillegg til at vi har et soverom, og så må jeg ha et lite soverom til datteren min.
Så. Må vi ikke ha et soverom? Nei. Altså, om vi skal ha bil, så må det være parkeringsplass og garasje. Og så vil vi jo gjerne ha en liten hageflekk. Ikke for stor, for ingen har lyst til å drive og stelle en hage. Men det var fint at liksom, en liten flekk som Kyla kan springe litt ut for. Ja. Sånn. Så det jo med for å se. Terje kom med en superchat. Bidrag til flyttebil! Vi har heller ikke bestemt helt ennå hvordan vi skal flytte. Om vi ender opp med å leie et flyttebyrå, men det sinnssykt dyrt. Eller om vi bare skal leie en flyttebil selv og kjøre. Jeg tipper det kommer til å ende i den retningen, for jeg tror vi sparer ganske mye penger på det. Og gjør det selv, selv om det litt mer arbeid. Og så har jeg en far som veldig flink til å kjøre bil, veldig glad i å kjøre bil. Og har tilbudt seg å kjøre for oss. Ja, for jeg har ikke lyst til å kjøre en svær flyttebil, det må jeg bare innrømme. Jeg kan vel tenke litt usikker på om jeg er lov en gang, jeg husker ikke helt hvor grenser går. Ja, eller, ja, du kommer an på bilen selvfølgelig. Ja. Men min, altså faren min har, jeg tror han har liksom tikket av alle tingene på førerkortet. Altså sånn bakpå. Han er jo politi, så han må... Ja, men han har liksom, altså selv med sånn trailer, sånn trailer med tilhenger, kan han kjøre liksom. Det er sånn, han kan alt liksom. Så ja, ja, men da tenker jeg at vi må bare utnytte oss av den hjelpen vi kan få. Erik sier håper å få høre mer om planen utover i prosessen. Vet ingenting om hva man driver med i Kristiansand. Ikke jeg heller, Erik. Ikke jeg heller. Altså, jeg har jo heller ikke noe forhold til Kristiansand, det må dere huske. Jeg har jo bodd på Tromstad, som er sånn 2 timer, 1 kvarter eller en sånn kjøring for Kristiansand. Ok, 18 mil eller sånn. Og jeg har jo selvfølgelig vært i Kristiansand en del. Kvartfestivalen, og datteren min bor jo der, eksen min bodde jo der, så jeg har vært i Kristiansand. Men jeg har aldri bodd der, så jeg har jo ikke noe mer erfaring enn bare at jeg har vært på besøk noen dager. Så jeg kjenner jo ikke byen veldig godt, og jeg vet jo heller ikke egentlig hvordan ting fungerer der. Nei, det blir spennende. Jeg tror det blir koselig. En bonus er at de forhåpentligvis er litt mildere vinter enn i Oslo. Ja, det håper jeg. Det hadde vært så deilig. Det må jeg si. Give Cincinnati a shout-out. Cincinnati. Oh, yeah. Wow. Is there actually someone over in Cincinnati watching right now? What's Dan? I recognize Dan. Hi, Dan. I know you have been on my channel before. I recognize your name. Cool. Cool. Very cool. Kinky Koala sier at La Pizza alene er verdt å flytte hit. Apparently they have very good pizza in Kristiansand. I don't know. I don't really eat much pizza. Inner Space spør, hva koster en tur og tur billett med tog i Kristiansand og Oslo forresten? Godt spørsmål. Jeg reiste jo ekstremt mye med tog den frem og tilbake før, i den tiden jeg drev og pendlet, fordi jeg hadde datteren min hver helg på Tonstad. Så da pendlet jeg hver helg mellom Oslo og Tonstad i 3 års tid. Det er mye togkjøring, men siden den gangen så er det jo fått go-ahead som heter over Sørlandsbanen og sånn, så nå aner jeg ikke hvor priser der er. Før hadde de jo sånn minipris, hvis du bestilte i litt god tid, så fikk du det til 199 kroner en vei. Jeg tviler på det, så billig nå lenger. Så tog er absolutt en mulighet. Jeg takler fint å kjøre tog. Tone er ikke så veldig glad i tog. Det er egentlig feil. Jeg takler veldig fint alle andre tog enn den jævla Sørlandsbanen. Ja. Fordi den blir jeg så dårlig og kvalm av å kjøre. Den der jævla krengte toget som bare, det er ferdig. Men er de nye togsett nå, etter at Go-Ahead tog over? For det kan jo være at de er mindre, de ikke de har krenget togene lenger. Ja, det hadde jo i så fall hjulpet. Men jeg har liksom aldri blitt bilstyrk på tog før jeg tok den Sørlandsbanen. Det var helt grusomt. Nei, med tanke på fotooppdrag og sånn, så er det jo praktisk, sikkert, kommer litt an på hvilken oppdrag det er. Det er ikke alltid jeg trenger med så mye utstyr. Men hvis de har litt mer med lys eller stativer og sånn, så er det jo mer praktisk å ha en bil og bare hive alt inn i og kjøre til Oslo. Samtidig så er jeg jo glad for å slippe det der med å kjøre inn i Oslo, og så er det steindyrt å stå i et parkeringshus. Så jeg må se om jeg kan alliere meg med noen. Hvis det er noen av dere der ute som bor i Oslo, som har plass til parkering, så... Så ifra så bare kommer jeg og kjører og parkerer hos dere, så tar jeg bussen inn til sentrum. Ja. Så kommer jeg og henter bilen der et par dager senere.
Karoline sier enig, godt å flytte litt på seg. Har flyttet fra Nord-Norge til Oslo, og fra Oslo til Bergen. Er forfriskende. Aner ikke bor igjen opp til slutt, men trives foreløpig I Bergen. We don't know where we're going to end up in the end. We never do, though. Because we've been talking as long as we've been together. I think we both have some kind of dream of at some point maybe moving abroad. Actually, I never wanted that, but you kind of planted the idea in my head. And after you did that, I was kind of like, yeah, why the heck not? Because that would be such a cool adventure. And especially after we got together, because earlier I thought my life would look very different now than it is. Like, I thought I would be like married with a bunch of little kids and have a boring job and be married to a guy who didn't want to move abroad. So I was like, I never thought that I would want that. So it was just never something I would even consider, I think. And when you said that, I was like, no, I would never move abroad. Norway is so good to me. But I do love the adventure and I do love seeing other countries. I do love traveling. I do love that. And I actually would love to, I know that sounds totally cliche, but like YOLO, right? Because this is my life. Like, that's my fear. I want because to experience things while I'm still young and healthy. And because when I was married, I also thought that my life would be in Tonstad. And Tonstad is a tiny place where I grew up with about 500 people living. It's just kind of and there's just one road and one shop and a petrol station and nothing more. But then things happened. I got divorced and I suddenly moved to Oslo, which was great. And I kind of have sometimes I panic when I just think about what if I hadn't moved to Oslo, how empty my life would have been. It would have been so different. But then you have to take it a step further and think, but Oslo is so tiny. Yeah, right. And Oslo is still Norway, and there isn't a lot of difference between Norway and between Oslo and Tromsø. I mean, we are all Norwegians and basically have the same comparison culture. Scale, yeah. So why not? I mean, my mother is English. Mm. She grew up in London and moved to Africa, to Zambia when she was 20, I think, and met my father, who is Norwegian. That's so crazy. Who was also working in Zambia, and they met and they got married. So they lived in Zambia a few years. Two Norwegians met in Zambia and they got together. And not two Norwegians. Huh? Not two Norwegians, one English. Oh, sorry, yeah. It's like they got together in Zambia and just like decided to, I mean, yeah, it's crazy. And my mother had an agricultural education. Degree of some sort. She grew up in London, but she always wanted to work with animals and have a farm. And then she met my father in Zambia, who came from a small farm in Tonstad, Sirdal. So they moved back to Sirdal after they had lived in Zambia a few years and then a couple of years in Tanzania. And then later, after I was born, we moved back to Kenya. So they've been traveling a lot and lived other places. And I feel that I also want that. Okay, I lived 2 years in Kenya, 2 years in Tanzania, but then I was a baby. I lived 2 years in Tanzania when I was 10, 11, 12 years old. Mm. But I kind of panic thinking that I'm getting old. And I would love to, in a few years, maybe take a year or something somewhere, maybe in the USA, maybe somewhere in Europe, maybe Tokyo, Japan. I would love to live there. That's like basically my dream, to just go to Japan and stay there. But that is so hard. We've been through this, I know. But like, going to Japan is one thing, but moving there is really, really hard. They're really, really strict. So that's just not going to happen, I believe. So time will tell. We don't know where we'll end up. But maybe in a few years when my daughter is so old that she doesn't really care where I am anymore. We might be brave enough, depending on the economic situation and what kind of work we're doing and things. Mm. We might
find out that we want to move to another country. Not permanently, but just like to experience life for a year, maybe 2 years if we really enjoy it there. That'd be cool. And I'd ideally like to live many places, like 1 year in a European city, 1 year in the US, 1 year in Asia somewhere, and just experience all as much as possible. Because it's okay to travel, but it's totally different when you live a place than just visiting a place for a couple of weeks. So. Yeah. Geir sier superchat, ja. Ah, thank you! Du vet han som definisjonen på hva en ekspert er. Det en som kommer langveis fra. Jeg skjønte ikke. Nei. Okay. Bare aksepterer det. Ja, okay. Odd sier jippie, Sørlandet trenger flere kritiske tenkere. Mm. Ja. Det... tror jeg nok. Geir sier, så nå får du mange fotooppdrag i Oslo. Ja, det er jo typisk det at jeg plutselig fikk masse oppdrag når jeg skal flytte, men som sagt, jeg sier ikke nei til det, for hvis jeg får nok fotooppdrag i Oslo, så lønner det seg definitivt å reise til Oslo og gjøre det. Jeg er jo glad i å reise. Jeg har jo likt de årene jeg hadde mye foredrag og mye firmamøter gjennom jobben. Det er liksom, jeg mener, i 2018 17-18 så reiste jeg i snitt 2 ganger i uka basically med fly. Forferdelig dårlig klima samvittighet, men det var liksom, jeg ble booket til foredrag overalt, og jeg elsker det livet. Jeg måtte reise til flyplassen hele tiden, hoppe på et fly, bo på hotell. Så da kunne jeg liksom reise inn til Oslo og faktisk vite at dette er en jobb, dette gjør jeg, her tjener jeg penger. Det gir meg en enorm tilfredsstillelse. Ikke det å tjene pengene, men det å ha denne friheten liksom, og vite at dette er det jeg gjør. Mm. Å leve av. Kinky støtte kaffe i date. Hvor i Kristiansand spør Odd, men det vet vi altså ikke enda, for vi har ikke funnet noen bolig. We have not bought a new place yet, so we're selling this place. This apartment is going out for sale, but we don't know where we're going to live yet. We are selling this place before we're buying something down there, so we know what we can afford. Så når vi tar en veldig fin leilighet du som er i Oslo, så er det bare å følge med. Leilighet er bare å melde seg hvis dere er interessert. Jeg elsker leiligheten. Jeg ville aldri solgt den hvis ikke vi skulle flytte fra Oslo, så... Heldig, de som får flytte den her er heldige, jeg må si det. For om et par uker eller noe sånt, så er den til salgs. Ja. Erik sier, da kan du starte en ny podcast med Preben Hovedsland Gunnar. Ja, kanskje det. Kanskje vi skal ha smittepodden. Maria, Jose, Alemani. Yay. Glenn, Tone, you're super pretty. Aw, thank you. Christian. Such a nice comment. Christian påpeker at jeg er glød. Ja, men jeg er ganske glødende i dag. Ja. Litt sånn blank i panna. Jeg synes det er veldig vanskelig å vite hvordan jeg skal stille inn kamera, fordi at vi har jo, ser dere selv på TV-skjermen, og den er så annerledes. Ja. Den er jo så, vi liksom, bruker TV-skjermen som dataskjermen, og det er jo en 82-tommers TV som er liksom chatten, og vi har preview-aker selv. Og... men TV er kalibrert sånn, det er det som det er en dataskjerm. Det er liksom mye mer kontrast, virker det som. Og... mm. Så det er vanskelig å vite det bildet vi ser der, hvordan det egentlig ser ut. Jeg merker de par første streamene vi hadde, så var det alt for mørke. Så jeg har prøvd å booste lyset litt denne gangen. Skrudd opp ISO-en litt og satt lyskasteren nærmere. Mm. Håper at det ikke blir for mørkt denne gangen. Det er kanskje derfor vi gløder sånn for meg så mye lys. Gerald says, love you in Oklahoma, USA. Your advice on getting tattooed is gold. Hey, that's so cool. Thanks, Gerald. That is awesome. That's really, really awesome. I appreciate that feedback a lot. Tattoos are like a huge passion of mine, obviously, of course. But I do enjoy like making videos about tattoos and giving advice about tattoos, because tattoos are, it's not just, yeah, no, I'm not going to go there. I'm not going to rant right now, but, but thank you so much for appreciating my advice videos on tattoos. That's cool. Henrik spør hvor lenge har dere vært sammen?
Hvor lenge har vi vært sammen? How long have we been together? I think we've been together this summer. Officially about a little bit more than 2.5 years, but we've known each other for 3 years. Yeah, because this summer it was exactly 3 years since we met each other for the first time. And I think we've been together like 2.5 years. Yeah, something like that. Erik sa jeg drømte nylig en natt at jeg skulle leie et feriehus I Kristiansand I sommer, faktisk. Tviler på at det skjer. Fascinerende drømmer. Håper ikke det har vært Marit. Ellen sier at basically så består livet her nede av å sitte på YouTube og følge med på livene til kule folk I Oslo. Yay! Hvis vi kule folk, uavhengig av at vi bor I Oslo, så kan du følge med på kule folk som bor I Kristiansand. Ja, det kanskje. Nei, som sagt, det mange grunner til at vi synes det spennende å flytte til Kristiansand, men hadde det ikke vært for datteren min. Det nok det som får liksom vektskålet til å tippe tyngst. For det såpass mye bra med å bo her, som jeg må gi slipp på, at hadde jeg ikke hatt den der... Ja, det veier jo tungt. Mm. Ja. Inner Space sier signatursetten har krenging, og de... Og de brukes for både Dovrebanen og Sørlandsbanen. De burde heller sette inn flirtsettene, som brukes overalt ellers. Mye bedre, like raske og moderne. Og ingen kreng. Ja. Gjerne det, for min del I hvert fall. Karoline spør, har du mye familie I London eller andre steder I Storbritannia? You do have family in Britain. Yeah, I have an aunt. When I was a child, my grandmother lived in Earl Soham, which is kind of close to Ipswich. I think Ipswich was the nearest town. Where is that? Can't quite remember. It's south of London somewhere. Okay. Oh. Mm-hmm. So all my childhood, we visited her at least once or twice a year. Hmm. But then she moved to Nottingham, where I have an aunt. One of my mother's sisters lives there with her family. So then we went to Nottingham a few times when I was a teenager. And then she moved to Scotland, but she's dead now. She died a few years ago, but the last years of her life she lived in Scotland. So I only visited her in Scotland once, which was actually 13, almost 14 years ago, because my daughter was a baby. She was 10 months old when we went there. That's luckily, very specific. She was like 10 months old. It's easy to remember because I know she wasn't a year, and she was born in January and we went there in November. Mm. So mm-hmm. She was basically 10 months and she, it was lucky we went because she didn't live for so much longer. So she just barely got to meet my daughter before she passed away. But I have one aunt living in Nottingham and I have one aunt living in Scotland. And we've talked about visiting them. And I have a couple of cousins. I think one of them lives in... He lived in Germany, but I think he might live in one of the Baltic states now because he married a girl from Lithuania or something. Really? Oh, that's cool. And my other cousin lives in London, I think. We did talk about visiting your aunt who lives in Scotland. Yeah, I think we want to do that next year, maybe. That would be cool. I've never been to Scotland, and I would love to go. So it's very pretty. That would be nice. Always nice to have like family or someone you know living there, so you can like maybe have a like free night instead of paying for a hotel. Stuff like that. And we have a lot of famous houses in our English family because my mother grew up in a house which they sold. And then some years later, Paul McCartney actually bought the house. Really? No, that's not completely true. The composer of the Liverpool Oratorium. Not the composer. One of the composers, together with Paul McCartney, who wrote the Liverpool Oratorium, I think it's called, it's kind of an opera or something, that Paul McCartney wrote.
And we suddenly watched it on TV. They made a documentary about it. And then suddenly Paul McCartney and this guy were sitting in the loft of the house that my mother grew up in. So when my mother lived there, it wasn't worth a lot. But later it became a really fashionable part of London. So now it probably is worth millions of pounds. So they should have kept it. But when my grandmother moved to London, to Scotland, she actually lived in a very weird small house right by the cliffs, kind of going down to the sea. It's a very, very old building, very small, tiny, which most English houses are. And a famous guy who actually lived there a long time ago was Alexander Graham Bell. No, actually that's owned, cool. Lived in that house before my grandmother. Oh, of course, many, many years before my grandmother moved in. But that's an old house. That's kind of cool. Wow. Cool. Yeah. Obviously. Very cool. People are talking about so much weird stuff in the chat now. Vaccines and stuff. Caroline sier, jeg kunne tenke meg å bo på Island eller New Zealand. Hvis de beste plassene å bo om jorden går under. I would really, really love to visit New Zealand. I've been to Iceland two times. Yeah, Iceland is beautiful. It's really gorgeous. And I want to go back. Yeah. Yeah. And I'd love to visit New Zealand, I always wanted to go there. It's, yeah, I think it's really beautiful. Which in many ways is quite similar to Norway. Yeah. It's the only country except for Norway and, is it Alaska or Canada, that has fjords? So Norway and New Zealand have fjords, and I think there's one more country, Alaska or Canada or something, that has fjords. Oh. Something like that. I just know it from, like, the Lord of the Rings movies, because I just really love Lord of the Rings. Yeah, it's true, because I loved even, like, the books before the movies, and then I loved the movies, and obviously it's, like, extremely beautiful in that country, and New Zealand, and, like, I want to go to New Zealand and Australia, and I love the people. I think people from New Zealand and from Australia, they just seem so chill and cool. And I just, yeah, I don't know. I just want to... I prefer New Zealand over Australia because I think New Zealand has a lot less... Spiders? Spiders and lethal animals. I knew you were going to say that. I'm pretty sure I'll get killed within a day if I go to Australia. Yeah, you would. Australia. You probably would. You would die. Kimera says, wow, masse lykke til, så spennende. Dere er tøffe. Thank you. Ja, det føles litt dårlig gjort å stikke av hvis Kimera skal flytte tilbake til Oslo og så reise med av gårde, men sånn er det. Kanskje Kimera skal flytte til Kristiansand i stedet? Ja, det er bedre. Det er nok mer jobbmuligheter. Mm. Jeg får komme på besøk. Vikram sier, tips til flytting, finn et sted med fiber. Ja, det har vi allerede snakket om. Når vi finner en bolig som vi tenker den kan være aktuell, så skal jeg rett inn og søke på sånn bredbåndstilknytning og taste inn adressen og sjekke hvem kan levere bredbånd der. For jeg vil jo helst ha fiber, men worst case må jeg i hvert fall ha en plass der de leverer skikkelig hastighet, for det driver jo både meg og Tone, laster jo opp store YouTube-filer, og jeg synker jo ja, terabyte med data, alt du sier til backup stadig vekk, så... We need the internet. Innerspace sier, jeg ser det på en BenQ PC-skjerm, og det ser helt riktig ut. Det er bra. Det med kalibrerte sånn noenlunde riktig i dag. Rumor sier, jeg tok to valgomater og fikk venstre begge gangene. Are we gonna talk politics now? Hvilke partier skal dere andre stemme på? Nei, vi skal ikke snakke så mye. Jeg har allerede tatt tre valgomater live på livestreamen. Oh, yeah. Og jeg får SV og MDG stort sett på alle. It's election year in Norway. Så det blir, for meg så står det, jeg tok VG sin nå nylig, da jeg nettopp kom med en valgomat, og der fikk jeg også VG, jeg fikk vel SV først, rett over, bare sånn hårfint over MDG, og så kom faktisk AP på tredjeplass, det var litt nedtur. Men uansett, det er SV og MDG jeg alltid var på topp, så jeg må liksom bestemme meg hva
hvem av de jeg skal stemme på. Erik skal stemme på AP eller SV. Men valgomaten sier MDG og Rødt. Kristoffer sier fint at du flytter nærmere derfor de kan bli. Man må sette pris på barna mens de enda vil være med oss. Ja, sette pris på selv om ikke jeg bor der. Ja. Ooh, you want to read that username? Let's try it, shall we? No. Hi, Tona. How about your blackout tattoo? Yeah, it's still there. Still black. It's still black. It's still like white on the black. Yeah, I don't know what more to say about it, really. It still looks awesome. Erik sier, jeg skal aldri flytte til Island. Har sommer cirka en dag i året med 15 grader. Jeg tror ikke Island er så ille på det. Jo. Island. Det er ganske kaldt på Island. Jeg kjenner folk som er fra Island. De kan bekrefte. Ja. Men sånn rent sånn breddegradmessig så ligger de ikke lenger nord enn. Altså Reykjavik ligger jo marginalt over Bergen. Sør på Trondheim omtrent. Ifølge mine venner som er fra Island så er det liksom Golfstrømmen og en veldig bra sommer. Da får du liksom 20 grader. Men Island ligger ikke så langt nord som mange tror. Hvis du ser på kartet, så er det alltid sjokkerende å se at det er liksom Bergen, Trondheim, og så ligger liksom Island her en plass. Mm. Ingrid sier, gøy med flytteplaner. Oi, den ble stor. Men vet ikke om jeg for egen del skal juble eller stresse over at dere nærmer dere min hud. Oi. Instinktivt tenker jeg jo det er awesome at jeg nå faktisk har en viss mulighet til å treffe dere, mens jeg innhenter virkeligheten meg og innser at jeg jo høyst sannsynligvis hadde oppført meg som en blabbering idiot. Det hadde jo meg gjort. Så det skammen hadde ikke vært til å bære, så for både min egen og deres del skal jeg fangirle på avstand om jeg får øye på dere. Min innflyttingskrav til dere. No, if you see us, you have to come up to us and say hi. That is so nice if you do that. No, seriously. Because both of us, we're more awkward than you. I guarantee, like, we're going to be totally awkward and you're going to be gracious and beautiful. Tuna was fangirled when we went to Tusenfryd on Saturday. Yeah, actually, that's true. On Saturday, I was recognized. We were at this amusement park with his daughter and her friend. And all of a sudden, there was this girl who came up to me and she was like, Tuna, hey, I just want to tell you that like I'm a fan of your YouTube channel and stuff, blah, blah, blah. And I was like caught so off guard. I must have looked like a total idiot. I was like, what? Oh, hi. It's so nice to meet you. Oh, that's so nice. That's what I always think when someone who recognizes me come and say hi, then I'm the one who feels stupid afterwards. Yeah, and I just feel so awkward because I'm like, what? I think it's really awkward. Yeah, but I love it though. The times when it happens, it hasn't happened to me that many times, like a couple of times. And it is just so nice. And I always feel so grateful because I know that if I recognize someone on the street, I rarely have the guts to actually walk up to them and say, hi, I'm a fan of yours. Just wanted to say hi. I want to do that, but I don't have the balls to do that because I feel so awkward. So when someone actually approaches me and says, hi, I'm a fan, just wanted to say hi. I just know that like, oh, I appreciate that because that's like, yeah, I it's so nice. So if you see us, my God, just please say hi. That's very nice. Kimera sier, Kristiansand, here I come. Yay! Ja, det er bare å flytte deg Kristiansand nå, alle sammen. Så kom igjen, Kimera. Flytt til Kristiansand. Skeptical community in Kristiansand. Our dogs will be friends. Yeah. Chile, ja. Chile er et land som faktisk er fjordig, det stemmer. Det er kanskje de tre landene. Jeg vet ikke hvorfor jeg tror det er bare tre, men jeg innbilder meg det kanskje bare er tre. Okay. Fire kanskje hvis det er Alaska, jeg er litt usikker. Vikram sier, Tone, you are 1/6 black. Yeah, I guess. No, I'm not. At least. No. No, but seriously, of course I'm not. I don't want to be black.
it's not like I want to be or that I don't want to be, but it's like, I'm not, because I've gotten those comments a couple of times on my YouTube channel that like people are commenting like, oh, she wants to be black. And I'm like, what? Are you serious? Is this like are you trolling me? Because I'm like, I hope people are not actually thinking that I want to be black and that's why I tattoo my arm black. Like, it has nothing to do with that whatsoever. Whatsoever. This is art. And many, many, many people think that it's completely ugly, and I get a lot of comments that I ruined my body and that this is just, especially this black arm has gotten kind of like famous on my channel and stuff, and people always ask about my black arm, and I get so many people who just say that it's so ugly, it's just a waste because the white is not gonna last and blah blah blah, and they think they are telling me something that I don't know. And believe me, I know everything about this. And I don't care really if you think my arm is ugly, because I think it's cool and I love it. And that's why I did it. And I don't get tattoos to get people to look at me in a certain way. I tattoo my body because I like it, because I love tattoos, and it's because that is what makes me comfortable in my body. So, but yeah, I guess I have a bit of a controversial arm. Remember, black arms matter. Black arms matters. Oh my God, you're such a douche. Rumor säger, du kan inte bara se på breddegraden. New York ligger på samma breddegrad som Rom, och de har vitt forskjellige klimatemperaturer. Ja, det vet jeg jo, det var derfor jeg sa det med havstrøm. Altså, Norge vel generelt sett mye varmere enn det egentlig skulle være, basert på breddegrad. Hadde det ikke vært for Golfstrømmen. Men jeg husker jo det, når jeg var i New York første gang, så husker jeg fikk så sjokk når jeg så det, at shit, New York ligger jo på samme breddegrad som Rom. Av en eller annen grunn så tenkte jeg at New York lå mye lenger nord. Mm. Jeg får alltid så sjokk når du begynner å se for Kanada, det er så forbannet svært, så det trykker alt så langt ned. Sure. Sneakerhead says, I like the blackout arm you have, but I have darker skin. Do you think it's possible for me to pull off blackout arm with white or gray on top? Oh, that's a tough question. Okay, so... Well, of course, it depends, right? It depends on how dark your skin is. I mean, if you're very dark, it is probably not going to show at all. And the thing with black or dark skin tones is that no matter what you tattoo on them, the tattoo will always look a bit more subdued. And well, that is basically because you always are going to have... when you tattoo your skin, you are basically pushing ink down in your skin, right? But there will always be a layer of the top layer of skin will always heal over the tattoo. So if you have very dark skin, it will be like a tiny thin layer of dark skin over your tattoo, always. And so that's just like... So because I have so light skin, I'm lucky in that sense, because it just my tattoos just shows better on my light skin. But also you can see like on white skin that when I get tattooed with a black color, it gets kind of gray when it heals, because my skin is very, very light. So when I get this tiny, tiny layer of light skin over my tattoo, it will turn a bit like grayish instead of black. So when the tattoo is like totally fresh and totally black, that is like the blackest it will ever look, basically. But to your question, I'm thinking, can you get the question up on the screen again, please? Well, I would say if you are very dark in your complexion, I would say probably not.
The white is always going to fade. And I can't tell you like how much is going to fade because it's very individual. But it's going to fade. And so same with me, like you can see these lines are not white. They are pretty grayish. And so if you tattoo your skin black and you will go with white over that and you already have pretty dark skin, it will show even less than this. So I'm guessing, but again, I don't know how dark you are. I mean, you might be pretty light skinned and it might still look cool. I'm guessing it's just gonna, yeah, I'm mixed, so I hope it'll work. Yeah, sure. Yeah, I get that. Do you have any tattoos from before? Like if you have, because if you do have any tattoos in like with black skin, you will see basically how the color will heal. So if you take like that color and like imagine it all over your arm, that will basically be what it will look like. But you can never be guaranteed that any white over that will show at all. Maybe it will fade and maybe it will look like nothing. You can't really know that. But yeah, in that regard, it kind of like, I would guess it's harder in darker skin tones for sure. Yeah. Popeia sier hjertelig velkommen til Sørlandet. Dere har to fans i Husbonden og meg her i nabobyen, ikke Arendal. Arendal? Arendal. Karline sier, var det ikke noen greier nå om at Golfstrømmen kan kollapse? Noen som vet når det eventuelt kan skje? Yeah, we talked about global warming or the temperature in Norway, which is actually... How about that subject change, y'all? Kind of warmer than it's supposed to be because of the Gulf Stream. Yeah. At least the coastal areas. And I've heard that since the 90s, that the Gulf Stream might change course or just stop. And that's kind of interesting because when people talk about global warming, they always think that everything will get warmer. But of course, it's global warming. It's not local warming necessarily. So some places will become colder as a consequence of global warming. And Norway is probably one of those countries, because if the temperature rises, the difference between the cold water in the north and the warm water in the, what's it called? The Gulf Stream comes from the Caribbean. No, what's it called? That in Central America kind of place. Yeah. It kind of goes in a circle. And it's dependent on the cold water coming from the north, sinking down and then kind of pulling the water, the warmer water on top of it, kind of making it circulate. But if the water up north gets warmer, then that dynamic effect disappears and then the Gulf Stream might completely disappear and then we won't get the warm Pacific, the Atlantic from the southern part of the mid part of the globe going up to Norway. So the coastal areas of Norway and maybe the whole of Norway will become a lot colder because of global warming. So when I hear Norwegians say that global warming is just good because it'll be nice when it gets warmer here in Norway because it's so cold, well, it might just get a lot colder because of global warming. So, but they've said that for 30 years that the Gulf Stream might stop. And now they just had a news article in Norway again about that. And I think it's a reality, and no one knows exactly what will happen, but it could happen, and that would be quite catastrophic. So it's a quite scary thought. So. Let's just move. Yeah. Let's just move the... Yeah, it's kind of depressing, the whole thing. But yeah, I just wanted to say, like, to you, like, sneakerhead, just like if you really like the look of it, like, just go for it. Like, screw what everyone else is thinking or whatever. Just do what you want. But you might, if you have like very dark skin or like you, maybe just
Sorry, I'm just totally hung up on this. Maybe you want to try just do it, like just do the white. Let's do the white ink in your skin. Oh, maybe you're too light for that. Yeah, whatever. Sorry. Yeah. Go for it. Caroline wants to know if you want to have more tattoos in your face. Yes, I do. Are you surprised? Yes, I do. I do want more tattoos on my face. I don't like want, I have no ambition of like tattooing my whole face or whatever. But yeah, I do love my face tattoo. I think it's really cute. And I think like small face tattoos are really nice. And I don't know. Yeah, I kind of want, because I have one hair, I kind of need something over here to like, I don't know, someplace here. To balance it out, yeah. Because now it's like, this is my good side, you know? So if I turn this way, it's not as pretty. Because this side is prettier. Vikram says, it's worth rewatching The Day After Tomorrow. And maybe that's a concept there. With a day after, why? Global warming and... Was that global warming, the thing that happened? Oh, okay. Yeah. It wasn't that good, was it? Anthony Beerfor. Hei, jeg snakket med Fantorangen på forum i dag. Jeg gjorde narr av kilden han, som var en logical thinking process expert. Ja, han lenket den over på LinkedIn. Og han svarte med at utdanningen til eksperten Master of Business. Og derfor så mente han at han måtte være ekspert på statistikk. Jeg tror ikke en master i business gjør deg en ekspert på hverken statistikk eller epidemiologi, på noe selvsagt vis. Men, Sneaker says, thank you for the info. I'm definitely going to try it. Oh, okay, no. You should not just go try it. It's like all in or not at all. Don't just try, because that will be a disaster. No, but yeah, just I would suggest you would seek out your tattoo artist, or like if you have one that you trust, or someone in your area maybe that was really good, just seek out someone who's professional, just a good one, and just ask for advice. And maybe they can give you some, because I can't see you. I don't know what you look like. And it's much easier if you can consult with a client who's in front of you, right? So you can like see and explain. And I don't know, it's hard when you're doing it and like over the internet. Karoline sier, har dere mye som har ryddes opp i å kaste celles når dere flytter, eller har dere ikke så mye overflødig? Heldigvis har flyttet mye for bare 2 år siden, og da forsvant jo en del i den prosessen. Så jeg føler ikke med seg ekstremt mye overflødig. Men det begynner å kaste litt uansett, for det er alltid en av de få positive tingene med en flytteprosess, at du får kvittet deg med litt ting. Og så er vi jo veldig usikre enda på om vi skal flytte mest mulig, eller om vi skal prøve å kvitte dere med noen møbler på Finn.no, fordi det er kanskje mer styr og kostnadskrevende å flytte det, enn å bare kvitte dere med det, så heller kjøpe nytt. Men det vet vi litt mer når vi ser den nye boligen, og vet liksom hva trenger vi av møbler der, for det er vanskelig å vite enda. Vi har jo ikke så mye her, siden det er en relativt sett liten leilighet. Så vil jo anta at alt med her får jo plass der inne uansett, men det er krevende å flytte møbler, så vi må se litt. Jeg synes møbler sånn generelt sett er ganske greit å flytte, det er bare litt sånn fysisk tungt å bære inn og ut og bla bla, men det jeg synes alltid er det vanskeligste, det er alle de små tingene jeg har. Jeg har så mye sånn kontakter og små ledninger og sånn, og det ender alltid opp med at vi bare guffer ned i en søppelsekk eller et eller annet. Og så når jeg kommer frem, så må jeg sitte og sortere alt og prøve å finne ut liksom hvor jeg skal ha det hen, og sånn at jeg finner det igjen og sånn. Alt av kamerautstyr og sånn små dill og dall som må pakkes skikkelig. Ja. Gruer meg til det. It's more than you think. Ja, jeg er jo sånn som hver gang jeg flytter, så ser jeg over, så tenker jeg sånn, ja, dette er gjort på en dag. Altså en uke senere, så er du halvveis liksom med å pakke ting. Altid sjokkerende at det kan ta så lang tid med alle de små tingene rundt forbi. Når du bare ser rundt, så tenker du, det er jo ikke så mye. Så tror du det var gjort på en feil, liksom, men det er det jo aldri.
Sneakerhead says, and by the way, I'm proud of you. Been watching for a long time and you come a long way. I'm all in been searching, and to me, you just look so cool. Oh, thank you so much. I'm all in been searching, and to me, you just look so cool. Thank you, Sneakerhead. That's very nice. I appreciate that a lot. And I have come a long way. Jesus, sometimes I stop and I think about where my life was just a few years ago, and I was like totally lost compared to what I am now. Like, I wouldn't say I'm in any way perfect or at 100% or anything, but now I don't know. I just feel so different. I've really, stuff has changed, like, a lot. Yeah, but thank you for noticing. That's nice. Karoline spør, er det et møbel eller lignende dere ønsker å få tak I om dere får mer plass? Det som alltid vanskelig når vi skal flytte, det at vi veldig opptatt av at kjøkken og bad skal være nytt. Mm. Altså noenlunde nytt. Og 9 av 10 leiligheter du ser på, selv om de ser ganske fine ut, de fin stue, og det pusser opp inngangspartiet og sånn, og så kommer du til, til kjøkken og bad, og så ser du liksom at det sånn 1995 design på det. Og jeg kunne nok I større grad enn deg leve med det. I hvert fall badet. Badet bryr meg litt mindre om kjøkkenet, vil jeg gjerne. Jeg veldig kjøkkenfyr. Åja, jeg omvendt. Når meg og eksen min bygde hus på Tonstad, så hadde vi jo det fancy kjøkkenet, for det var liksom noe av det vi la mest penger I. Mm. Jeg liker å ha et godt kjøkken med god plass. Du trenger alltid 3 ganger mer skarplass enn det du tror du trenger. Og jeg liker å ha det skikkelig romslig, liksom, og sånn praktiske løsninger med vasken og sånne ting. Ikke noe kant, ikke noe unødvendige kanter der det vanskelig å vaske og få bal sånn. Mm. Men det svart vasket, jeg husker jeg hadde sånn svart. Det synes jeg var så sexy. I stedet for sånn metall. Ja, selvfølgelig. Ja, det, ja. Mm. Så det det som utfordringen, det å finne en bolig som både liksom stor nok og sånn, men samtidig en noenlunde moderne bad og kjøkken. Og der faller de fleste leilighetene gjennom. Selvfølgelig kan en kjøpe sånn som det, altså satse på at du skal pisse opp selv. Men vi vil så langt som mulig unngå det. Det dyrt, og det mye styr. Det tar lang tid, og det sånn, det jeg har gjort det før, og det bare sånn, jeg så ferdig med det, jeg føler jeg. Så nei. Granittbord. Hørte du det? Nei, det marmor! Men ja, nesten. Nesten granitt, det marmor. Jeg litt sånn, apropos marmorbord, nå kan jeg bare nevne det, bare sånn mens vi sitter her og har alle som ser på live. Dessverre så kommer vi nok ikke til å ta med spisebordet vårt. Så det kan alle kjøpe. Så det kommer nok til å legges ut på salg. Og det spisebordet mitt, mitt kjære spisebord. Jeg har et rundt spisebord I svart marmor, som gorgeous, og det Gooby. For de som kjenner til merket, så det Gooby, og det jeg elsker det bordet. Men det stor sjanse for at det ikke tåler transporten så godt, fordi det naturmateriale, og vi får ikke pakka det så ordentlig som det jo burde pakkes, og så videre, og så videre. Hva gjør du? Må jeg filme en lille boppi. Hei! Sover du? Sover du? Det ble nevnt steinveiflygel her. Det nærmest med å komme et steinveiflygel ja, er jo... Ja, stein. Ja, det kanskje tar litt. Jeg vil ikke helt si det, men... Men jo, piano, det blir med det, så klart. For de som vil se hva det vi ser når vi... Wow, ja. Mm-hmm. Altså, det med deg. Ja. Det skikkelig omvisning. Ja, jeg ser det. Du får hele tour av hele stua vår her nå. Detaljer. Skal du... Hva er det?
skal vise alt. Folk er jo også nysgjerrige på hva som ser ut her med du. Ja. Ja, sånn ser det ut. Men det er jo selvfølgelig bare stua. Men det må du jo vite her, at det her snart er til salgs dette, så det er bare å, bare å grave i lommeboka. Det vet det veldig skjevt. Ja, sånn er det. Det var styresvært. Nei, som kommer for de vater. Det er Jesus. Nå blir det bare... Sånn. Cirka. Hele kamerastativet er skjev. Hele kamerastativet står sånn. Ja. Må jeg stille på nytt. Dette er så proft. Veldig personlig, da. Han har fikk folk en tur av leiligheten. Ja. Nå har dere vært hjemme hos oss. Eldste ser på for din kanal. Ah, så gøy. Anthony sier vi er ganske bourgeois. Hva skal du tale den igjen? Bourgeois? Bourgeois. Jeg vet ikke helt hva han mener. Terje sier, ja, det er på tide å bli kjent med leiligheten og rett før dere flytter. Ja, så hvis noen ville kjøpe den, så... Jeg så kameraet veldig kjevt ut, men det skulle liksom være i vater, tror jeg. Det kan ikke stemme. Nei, ja. For våger seg. Erik sier, jeg gjør alltid, det vil si begge gangene, fått råd av megler til å ikke pisse opp kjøkkenet før salg av leilighet. De mener at de som kjøper kommer til å ha sine egne preferanser uansett. Ja, men kjøkkenet er uansett ikke noe du tjener mest på. En leilighet er som regel bad dyrest, og det er det du tjener mest på, at det er nytt. Fordi at det er det folk har minst lyst til å gjøre selv, som regel, fordi det er så hassle. Men det er jo litt sånn som jo, men det er jo litt sånn at det kommer veldig an på, ikke sant? Fordi det er jo sånn vi snakket om i dag også med bank og leilighet og sånn, at i Oslo så er det jo et helt sånn eget spesielt marked, og det kommer veldig an på hvor resten av leiligheten din, hvor attraktiv den er, men det er sånn, du kan jo ha en rønne i Oslo, og så få solgt den for mange millioner, hvis den bare er riktig location og etasje, eller ikke sant, utsikt, det er på en måte, ja. Det er ikke alltid man får igjen de pengene av å liksom, legge inn noen 100 000 i et nytt kjøkken, og så hadde du kanskje fått solgt den på samme prisen likevel. Liksom. Det kommer litt an på. Mikael spør, er du handy, Gunnar? Kunne du ha tenkt å kjøpt et oppussingsprosjekt eller nøkkelklart? Nei! Jeg vil ikke ha noe oppussingsobjekt. Men jeg er handy. Ja, det er du. Men det er jeg også. Hvorfor spør du bare Gunnar Vikram? Hvorfor spør du om jeg er handy? Tone er jo minst like handy som meg, men... Jeg er jo faktisk handywoman nummer én. Jeg kan jo... Jeg driver jo å fikse møbler til dagligdags. Men jeg er ganske handy, jeg også. Vi er det begge to. Og vi kunne helt sikkert fint klart å pusse opp og gjort et veldig fint hjem ut fra et brak. Det tror jeg nok. Vi kunne fått til ganske mye selv. Men vi har ikke lyst til det. Jeg er ikke ekstremt handy i sånn erfaren, men selvfølgelig jeg får til stort sett det meste hvis jeg må. Når vi bygde huset sånn, så gjorde jo meg veldig mye der. I det huset. Og jeg har jo snekret og bygd ting, og bygd hytter med pappa, og bygd kjeller i huset også, og bygde til og med en hel peisestue i gang i et hus som sommerjobb. Mm. La flise og bygde hylleseksjonen selv etter egen tegning. Ja, jeg må si... Gjort mye rart, men ingen har ikke, i hvert fall ikke jeg, og egentlig ikke du heller, heldigvis, helt lyst på noen sånn opppussings... Nei, jeg har gjort det. Det gjorde jeg på en måte stort sett med det, da han jeg var gift med, eksmannen min. Vi kjøpte jo en leilighet som var... som trengte litt oppgradering. Og vi gjorde jo mesteparten selv, og det klarte vi fint. Men det er jo et helvete. Jeg har jo ikke lyst til å gjøre det en gang til. Det var liksom, da gjorde vi det den gangen, og så er jeg på en måte ferdig med det. Men jeg er jo fortsatt sånn, når jeg har venninner som flytter og sånn, så er det sånn, de ringer jo liksom meg for å liksom, hei, kan du komme og hjelpe til med å liksom skru opp ting på veggene og henge opp gardiner? Det er liksom
føler meg sånn litt stolt. Det liksom, jeg liksom, det meg de ringer. For jeg fikser. Yuguito. I can't even understand English, so this is so complicated for me. Oh, I'm sorry. And we don't speak, what is it, Spanish? Spanish? Portuguese? I'm guessing Portuguese. Oh. I'm sorry. Vikram sier sorry, mente jo selvsagt begge. Til mitt forsvar så det Gunnar. Gunnar, ja. Gunnar. Jeg klarte jo å skrive Gunnar i titelen, så... Yes, det Gunnar. Gunnar. Jeg kjenner best. Mm. Brasil! Ja. Brasil. Maybe we'll move to Brazil someday. Oh, it's so nice, because I don't know if... Because Brazilian people are, like, really... like welcoming and heartwarming people, aren't they? I have that impression. Like some people on my like on my channel, they comment and they say all kinds of different stuff, and it's so nice because Brazilian people are commenting like, oh, "We love you in Brazil. Come and visit us in Brazil." We will if you pay. Oh, and it's so nice. It's so nice. Oh, I just love reading comments like that. It's so weird still to me, like people in Brazil are watching my channel. It's crazy to me. The power of the internet. Yes, but it's true though. It's cool. I love it. Maybe I'll finally start vlogging when I move to Kristiansand. I really want to vlog the moving process. Just because then you have something concrete to vlog about. I get so stressed out though when I think about that, because I'm always so behind on my channel. Like, I have so many videos I want to make for my YouTube channel and so many plans and wishes and blah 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 and thoughts, and I just don't have like the work capacity in my head to sit every day and edit videos and just, yeah, I just can't do it as much as I would want to. And I still have videos to make from our road trip this summer. I have only gotten one video out and I have at least a couple more, and I haven't gotten around to editing any of them yet. And filming our moving process and make it, oh my god, yeah, I would love that, but I get so stressed out thinking about it, because yeah, as Osmo says, I'm a lazy YouTuber. Yeah, I am. Like, in the YouTube world, I am extremely lazy, because usually if you're gonna do YouTube, like really do YouTube, you have to like put out videos like at least like once a week, and I would really like that. I would really like to do that, and I hope I will get there eventually, but like right now that's basically impossible to me, as I have like all this going on and my work and my the podcast and all that, and I have my mental health to take care of and all that. And it's just impossible for me to make a video every week right now. You'll be so inspired in Kristiansand, and you'll be out of work, so you'll have lots of time. I hope so. I hope so. I really do. But I have to say, it's extremely frustrating that it's so hard for me to do the editing of the videos, or not technically, like I can do it. Like all the videos and everything on my YouTube channel, I made myself. And of course I make it myself. It's, you know, but like, I have such problems with like concentrating, and that my mind just, I cannot concentrate over a long period of time. And my mind just like totally, like, I don't even know how to explain it. It's just, I get like fatigued in my brain really easily, and I really struggle with sitting down and concentrating on this task for like several hours, because it takes several hours to edit a YouTube video, and it's so frustrating. I wish my mind was like a little bit
healthier in that regard, so I could just really focus and really concentrate. But yeah, I have to like work in, like, what do you call it? You know what I mean. In stretches. Yeah, sure, yeah. So it's, I'm sorry. And I truly am. It's really annoying me because I want to, I know there are people out there who like my videos. And I actually love making videos. I actually do want to make more videos and more frequently. And so it's really frustrating that I'm not there yet. Please have patience with me. Yeah, so now we finally reached the end of the comments. We are always so behind on the comments. That's like so keep, standard. Keep them coming. But yeah. Hey, Kayla. Come on. Come now. I wish you guys could see her right now. Come. Junya. Come now. Oh. She's like the cutest doggo in the whole world. You guys have probably seen her on my channel. She's a star of my YouTube videos. Mmm. Yeah. Hey, Demi. Erik spør, var det noe liv på forumøtet på onsdag? Nei, det var ikke så mye liv, men det var utrolig trivelig. Vi satt, endte jo opp med å sitte i omtrent 2 timer. Mm. Vi var bare 4 stykk. Tone var ikke med. Det var meg og 3 andre. Så Erik var heller ikke med da, skjønner jeg. Nei. Litt usikker på hvorfor. Jeg fant jo dette på at jeg hadde ved en feil skrudd på at han skulle kreve passord. Så de 2 første kom inn uten passord av en eller annen grunn. Jeg vet ikke om det var fordi de hadde vært inne tidligere. For de var med i, nei, det var, han ene var ikke med i forrige livestream. Men det er mulig at de allerede gikk inn på streamen før jeg endret til at det skulle være passord. Ved en feil. Og så var det en som ikke kom inn, men han hadde vett å skrive i chatten. Sånn at vi ble oppmerksom på det, så fikk jeg sendt han passord. Men det var i hvert fall et par til som var påmeldt, men de kom aldri, så enten glemte de det, eller så bare kom de seg ikke inn fordi de trengte passord, og så sa de ingenting. Altså. Men det er jo flere som er påmeldt igjen til neste onsdag. Mm. Eller først kommende onsdag, så hvis dere er inne på kritisketenkere.no, som står her nede, registrere konto der, som er helt gratis. Men så kan du velge å bli VIP-medlem, for eksempel. Og da får du... som koster en 80-90 kroner i måneden. Og da får du tilgang til denne felles chatten vi har på Zoom. Der det ikke bare er dere som ser på meg, men der alle ser alle. Og vi prater om alt mulig rart. Så på onsdag så hadde vi en VIP-prat. Og da snakket vi om alt fra vaping til gaming. Mm. Til litt seriøse ting. Litt politikk. Hva mer var min om? Litt hva folk drev med, litt om katter. Ok. Sindre som var med, han hadde jo en katt han drev og filmet litt. Ja. Nei, det var alt mulig rart, så... Hyggelig. Veldig trivelig. Det er veldig kult å liksom kunne se ansiktene til folk. Det er ikke bare jeg som er synlig, som det ofte er i mine livestreamer, og folk som chatter med meg, men jeg kan faktisk se folk. Så bli VIP-medlem inne på kritisketenkere.no, så kan dere delta på onsdag. Alle som er VIP-medlemmer eller høyere enn det, kan delta i en veldig uformell, laid-back, liten prat. Hvis du savner andre skeptikere eller kritiske tenkere, eller folk som er interessert i vitenskap og sånn å prate med, så er det en fin plass å delta. Nå er Vikram skiftet til DJ Prince Norway. Kanskje han er inne på din main-kanal, og så er han inne på min med en annen. Åja. Ja. Hvilken bil har dere tenkt å kjøpe? Regner med at det blir elektrisk da. Vi var litt frem og tilbake, men... Ja, det kommer litt an på, egentlig. Hvis vi ender med å kjøpe bil nå, så aller helst så vil vi jo ha en Tesla.
Jeg er ikke så gire på en Tesla, det mest du. Jeg vil nok heller ha en eller annen sånn litt robust bil. Jeg vil ha en Tesla. Eller Asker Passaten, som den gjør. Det jeg synes er kjipt med Tesla, er at... Eller kjipt med sånne moderne biler generelt sett, eller egentlig alle biler der i praksis, men kanskje spesielt de elektriske, det er at jeg føler det skjer så mye på den fronten, at mengen du kjøper en som er litt gammel, så føles den så utdatert. Sånn, det er jo så mye nytt og fancy nå som ikke denne. Det er sant. Men, nei, men vi har jo egentlig lyst på en elbil. Vi er jo opptatt av deg begge to, og går litt den veien. God natt, Kinky. God natt, Kinky. Jeg vet ikke. Vi må få solgt leiligheten. Må se hva vi har råd til. Finne ut hvor mye ny koster, se hvor mye penger vi har igjen. Blir det en 20 år gammel Ford, eller blir det en 2 år gammel Tesla? Det... 20 år gammel Ford blir det ikke. Nei, det kan jeg i hvert fall si med en gang. Går du din vei? Hva leier jeg ikke nå? Skal du gå? Hvor skal du nå? Tesla hører så fancy ut, men Tesla, sånne brukte Tesla er unna dyrere enn andre biler nå. Ser det ut til utenfor det lille jeg har skjønt. Det kommer litt an på hvilken type. Nei, ja, selvfølgelig. Men det bare føles så fancy med en Tesla, men egentlig så er jo... 9 av 10 biler i Norge i dag er jo basically en Tesla. Ja. Ellers blir det traktor. Er det en med Hai Kristiansand? Nei, det blir det nok ikke. Jeg skal ha en Tesla og kjøre frem tilbake til Oslo på oppdrag, og så kjøper du deg en skuter. Skal jeg ha en traktor? Så skal du ha en skuter med rosa hjelm. Nei, jeg vil ikke ha skuter. Nei, jeg vil du skal ha en skuter med halvhjelm, og så skal Kyla sitte foran med en liten hjelm. Så kan dere kjøre rundt i Kristiansand, og så kan Kyla sitte der med en halvhjelm. Og sånne, sånne 20-talsbriller. Kjørebriller. Jo. Jeg tenker godt hva du likte. Åh, det hadde hun blitt så glad for. Det hadde blitt snakkisen i Kristiansand. Ja, det hadde blitt kjendiser. Det hadde blitt kjendiser i Kristiansand, Kyla. Nei, jo, nei da. DJ Prince er elektrisk Mercedes G-Class av bilen for deg, Gunnar. Det hørtes veldig dyrt ut. Jeg har ikke gjort av pengene, dessverre. Men hvis jeg får nok folk som blir VIP-medlem inne på kritiske tenkere, så, så blir det en Mercedes-firmabil. Erik spør, har dere sett på White Lotus, som mange anbefaler så sterkt? Ja, liker den veldig godt. Ja, veldig kul. Anbefales her i forhånd. Fascinerende, mørk og brutal serie, som fortsatt er en morsom og litt annerledes. Sær stemning i hele serien. They're asking about you. Kyla is so sweet. What is her breed? Kyla is She's a cat dog. She's a Yorkshire Terrier. Yeah, that is what she is. And she's a quite typical Yorkshire Terrier, I would say. Aren't you? Yes. Yes. The best one. And she's the sweetest. She's my little baby. Best dog in the whole world. Yeah, she's a Yorkshire Terrier and yeah, does like, a, what do you call it? Like, oh my God. Pure breed, yeah. So she's not a mix. She's a pure like Yorkshire Terrier. But I've seen, it's so weird because I've seen some, I've seen so many different TV shows, but anyways, I've seen some TV shows from like dog shows and vet shows and stuff like that from the States. And they have some Yorkshire Terriers over there and they're so big. They're like a medium sized dog, Yorkshire Terrier. Everything in America is bigger. Yeah. But I was kind of floored because I was like, what? Is that a Yorkshire Terrier? And here in this neighborhood, we have some Yorkshire Terriers who
they're even smaller than her. They're like tiny, tiny. One of our neighbors has one that's just like this tiny. Yeah. Like kind of too small for its own good, kind of. It's cute. So yeah, it's very, very sweet and cute. And I love the breed. We researched a lot before we bought her. We wanted a dog, and to me it's very important that you know what kind of dog you're getting, so that you know what needs that breed has, because different dog breeds has different needs, and some dog breeds like needs like a lot of agility training and super like a lot of whatever. And well, she's basically a company dog. I don't know what you call it, like a family dog. It's very like sweet. And she wants to go out. And she wants to go out. Super chat from Vikram the Prince. Ooh, nice. Be tight, new bill. Bill. Yeah, that's not gonna get us very far. That's almost thank you. A new Model X Tesla. But thank you. Everything helps. Of course. Yeah, vi kommer. Vente. Vi kommer snart. But now the viewer count has gone quite low, and ooh, people are quiet in the comments people or in the chat. People are tired of us, and that's fine. No, but maybe we'll just try to end it here. Yeah, I mean, we have been doing this for a couple hours now, haven't we? Yeah. Yeah. So I guess that's so fine. We'll continue. I'll be posting my podcasts every Tuesday and Friday, but they'll be kind of, the sound won't be as good, I think, because I have to remove all my acoustic foam and panels because we're moving. Yeah. Maybe some sound processes. Oh, I was actually going to say as well, of course, just to be very clear, since we are moving and a lot of stuff, like, yeah, we're going to be busy with that and packing stuff and moving and just, yeah. So I am probably not going to be very good at getting videos out on my channel, as if that's something new, right? But like, no, but yeah, I'm sorry in advance for that. But maybe we'll make a video about the moving process. You can see a time lapse of our maybe packing. I'll just down. Live stream instead. Like, yeah, I'll just live stream everything. Packing boxes. Yeah. So you can watch me pack my stuff. But thank you for watching. Support Tone at patreon.com/ToneSabo and check out her YouTube channel, which you're probably on already if you're watching this and care about Tone. Please subscribe to my channel. That helps me out a lot. If you're Norwegian, you can check out kritisketenkere.no, which is my discussion forum for critical thinkers, skeptics, science nerds. And you can also support me in there by becoming a paying member. But that's for Norwegian people. And my YouTube channel, which is also in Norwegian, called Tvilsomt med Kjomli. So we'll be, I think we'll be back next Friday. That will be possible, I think. I think so. Maybe. Yeah, we'll see. And I hope we can do this again, like a co-stream or whatever you call it with my channel. Obviously, there's someone on my channel like watching, so maybe you would like us to continue that. Anyways, just let us know, and thank you so much for watching, and we'll see you again soon. Next Friday, hopefully. Bye, guys. Goodbye. Have a good night.